med andre ansatte, er at ansatte kan spre kommersiell informasjon. Men det er en sånn type sånn redsel for noe nytt, for det kunne selvfølgelig gjøre også, både med telefon og brev og telegram, så det er egentlig ikke et stort problem. Men du kan selvfølgelig ha en lukket gruppe. Og når vi har lukket grupper i dette kurset her, og i 151, så er det nettopp fordi at vi ikke, for det første så, det er ikke noe konfidensiell informasjon vi er redd for å spre ut, men det er jo litt kjedelig at alle mine venner og alle andre sine venner skal få masse informasjon om kurset ikke de følger, så derfor er det så greit å ha en lukket gruppe. De er redd for at det kan vokse opp ad hoc-grupper i en organisasjon som ledelsen ikke kan kontrollere, men på en måte er det kanskje fordelen. For eksempel at ingeniøren i Statoil kommuniserer seg imellom på Facebook kan være en god fordel, det kan spre kunnskap. Og det er jo ikke nødvendig at ledelsen trenger å være inne i den prosessen. Og det var selvfølgelig fullt mulig å gjøre tidlig også, ikke minst fysisk. Nettene kan brukes til å fange opp viktig informasjon, best practice osv., så sannsynligvis er fordelen med å ha sånne Facebook-grupper mye større enn ulempene. Og det er kanskje spesielt på organisasjoner der du ikke møtes hver dag. Hvis folk for eksempel er konsulenter og jobber ute hos kundene, da kan det være greit å ha en sånn Facebook-gruppe for å diskutere ting. Eller hvis organisasjonen er spredd på flere steder. Uheldige sider med nett. Lektor i Bergen skriver på Facebook om håpløse eksamensbesvarelser. Det kan godt hende at eksamensbesvarelsen var håpløs, men du skriver ikke det på en åpen Facebook-gruppe. Så hun fikk masse kjeft for det. En politiker på Nordmøre kom med rasistiske uttalelser ved sparka. Og vi har hele tiden, så nå var det noen som kom med at vi bør være en muslimfri zone i Hedmark eller et eller annet sånt. Hvis du er politiker og ikke har lyst til å være politiker lenger, så for all del skriv sånne ting, så da er du ferdig som politiker. Problemet er, Facebook er ikke et privat medium. Og som vi har snakket om før, skriv aldri noe på nett som du ikke kan akseptere å ha på førstesiden i lokalavisen. Det kan godt hende at telefonen din er overvåket, men sannsynligvis ikke telefonen din er overvåket. Hvorfor det? Jo, for det koster veldig mye å overvåke en telefon. Jeg har ikke noe tro på stemmegjenkjenning eller NSA skal ha muligheten til å dekode norsk tekst på telefon. Så hvis du skal si hemmelige ting, hvis du og kompisen planer hva dere skal lage det firmaet snyte på skatten, så ikke send mail. Ikke legg det på Facebook. Ring eller prat på puben, det er mye tryggere. Det er ikke det at det er umulig å overvåke, men det koster mye å overvåke telefonsamtaler, og sannsynligheten at du er så viktig at noen gidder å gjøre det, den er veldig liten. Så skal du snakke om ting, skrive om ting, kommunisere ting, så du ikke vil ha på første tiden lokalavisen, så bruk telefon eller prat på puben. Kan sosiale medier brukes i undervisning? Ja, vi har svar på det. Vi bruker det i 110-151, og jeg må si at det er enklere enn før hadde vi e-postlister. De sluttet jeg å bruke, det var fordi at IT-senteret ikke klarte å få dem til å fungere. Det er jo ikke akkurat høyteknologi vi har hatt det siden 80-tallet, men en av grunnen så nektet de å få dem til å fungere. Det var sannsynligvis noen sånne sikkerhetsgreier, så noen av dere ble filtrert ut. Men det er egentlig mye enklere å være på Facebook. For da blir jo alle kommentarene er samlet opp, så man, hvis man er bortlig, kan man gå tilbake og se på hva som har vært lagt ut. Så i hvert fall min erfaring er at det er enklere å bruke Facebook. Så jeg skal slutte å bruke e-postlister. En annen fordel med Facebook er jo at dere er der, mange. Så det er sted du treffer studentene. Og jeg så nettopp nå på UiB, så fikk jeg sånn spørreskjema om digitale læringsplattformer. Sant? Har jeg behov for ditten, har jeg behov for datten? De har lyst til å utvikle sin egen plattform. Og det er bare tøv. Og vi har jo Facebook, helt gratis å bruke. Hvorfor i all verden skal du lage din egen? Og så kan du si, ja, men den egen kan vi tune til universitetets behov. Det kan du kanskje. Men det er jo ingen studenter som er på den. De er jo på Facebook. Så det er store fordel å bruke det verktøy som finnes fra før. Ikke bare det gratis, det fungerer, men det er det folk bruker også. Men det er veldig typisk. Nå er det sånn digitale postkasser, nå er offentlige, det er 6 forskjellige digitale offentlige postkasser. Og sannsynligvis kommer ingen av de til å brukes. De hadde jo min side, ideen var å samle all offentlig informasjon der. Det var jeg sikker på ikke kom til å fungere. Det har ikke fungert, det er lagt ned nå. Hvorfor det?
Jo, du har ikke nok grunn til å være inne der ofte. Og hvis du ikke er inne ofte, så glemmer du kanskje at det eksisterer. Det er det første du glemmer. Men om du husker at det eksisterte, så glemmer du hva det skal brukes. Digital postkasse, bare tøv. De sier, der kan du få all offentlig informasjon. Tenker jeg, hva får jeg offentlig informasjon? Jo, jeg får vite skatteoppgjøret, det er en gang i året. Det eneste offentlige kommunikasjon jeg får. Ja, du, kanskje du får innkalling til kontroll på legen eller sykehus. Jeg vet hva jeg vil gjøre med en digital postkasse. Her har du internettbanken. Du er logget inn, og her så har du skatt. Hvis det er skatt, da. Se skatteoppgjøret her, sant? Innkalling, sykehus, bla bla bla. Dette kan være din digitale postkasse. I en del av banksiden. Hvorfor snakker jeg om det her? Jo, fordi at dette er en tjeneste du bruker mye, og dere bruker Facebook mye. Da er det greit at vi har IB110-informasjon på Facebook. Banken bruker vi mye, så hvis du vil, så burde du kunne få en digital postkasse, en meny borte til høyre på banksiden. Du logger inn via BankID, da du er identifisert hvem du er, og det er akkurat like trygg innlogging som til andre digitale postkasser. Men fordelen, du er på banken ganske ofte for å se på kontoen din, og da, åja, nå har skatteoppgjøret kommet, sånn, så klikker du der. Sånn vil jeg gjort det. Så din, banken bør være din digitale postkasse, fordi der er du ofte. Selvfølgelig kan du ha en offentlig postkasse i tillegg hvis du ikke har bankkonto, men det vil være unntaket. Fordeler. Tjenesten eksisterer. Den er gratis. Mange er allerede på Facebook. Ulemper. De som ikke er på Facebook må være på Facebook for å komme inn. Og så er det en amerikansk tjeneste. Så NSA følger kanskje med, men det er ikke så veldig farlig på det vi sender ut på IB110. Så store fordeler, små ulemper. Vet ikke jeg, synes dere det er greit å få kursinformasjon på Facebook? Hvis dere har valget mellom Facebook og e-postliste, hvem velger Facebook? Ja, det var det jeg trodde jeg også. Jeg synes i hvert fall det er lettere på Facebook også. I hvert fall mye bedre enn e-postliste som ikke fungerer da. Kan vi ignorere sosiale nett? Nei, det er mange penger i det her. Det er penger i blogg og Wikipedia-løsning og andre ting, men det er de her som står for det helt dramatiske beløpene. I den artikkel i Economist diskuterer de fremtidige applikasjoner, og det her ser jeg også i mange andre tidsskrift. De sier videoopptakeren din tar automatisk opp et program som dine venner har snakket om på nett. Vel, det er ikke sikkert du har videoopptaker. Det kan tenkes. Men det er ikke sikkert du er interessert å se på de samme programmene som vennene dine. Du har tastet inn adressen til en venn i bilnavigatoren. Hun får da beskjed om at du er på vei. Sånn. Jeg tror denne er alt for sterk inngrep i personlig frihet. Du vil ikke tørre å ha et sånt system som automatisk gir beskjed om hvor du skal. Det var andre eksempel. Det var sånn lokasjonstjenester på mobil. Når du har mobil vet hvor du er, så kan mobil fortelle dine venner hvor du er. Det viser seg at ingen var interessert i den tjenesten. Alt for stort inngrep i personlig frihet. Du finner flotte joggesko på tilbud med noen tastrykk på en terminal i butikken. Fortell deg venner om det her. Tja. Tja. Det her er veldig amerikansk, som sagt. Jeg er litt i tvil. Det er mulig, men hvorfor ikke sende en legge inn på Facebook eller en Twitter-melding eller annet. Det virker litt for mye reklame. Men selvfølgelig blir alt det her enklere med på nett med mobil. Nå gjør vi allerede i dag. Om du er på Facebook, chat, blogger og så videre. Men disse automatiske tjenestene, jeg tror folk vil oppfatte det som for mye inngrep i ditt personlige frihet. Mobil erstatter PC og bredbandstilknytning i fattige land. Og kanskje også i Vesten. Folk sier PC forsvinner. Det gjør det selvfølgelig ikke.
men PC er et verktøy for produsenter. Mobil er et mye bedre verktøy for konsumenter. Altså, de som skal produsere ting, skrive tekster, lage dataprogrammer, bygge websider, de har nytte av en PC. De har stor skjerm, stor tastatur, gjerne to svære skjermer, sånn som jeg har. Men de som bare skal følge med på ting, Twitter, Facebook, kjøpe ting på en nettside, for de er mobil best løsning. Problemet her er at inntil for få år siden, så hadde vi det som det eneste produktet. Så den gruppen der måtte også kjøpe PC, selv om de kanskje kunne klare seg med noe enklere. Men i dag så kan man velge PC, nettbrett, telefon. Og nettbrett og telefon vil sannsynligvis integreres, så du får bare ett produkt. Så det er ingenting å si med at PC-en blir avleggs, det har bare med at vi må skille mellom to grupper. Så har vi disse lokasjonsbaserte tjenester som vi snakker mer om senere. Det er interessant, men akkurat det å fortelle andre hvor du er, har store implikasjoner for personvern. Og som sagt, ingen av de tjenestene har slått gjennom. Det er alt for sterk inngrepen i din personlige frihet at systemet forteller deg hvor du er. En annen ting er at du forteller hvor du er. Nå er jeg på den fjelltoppen, nå sitter jeg her på denne puben. Det er helt greit, men at systemet skal gjøre det automatisk, det vil du ikke. Ja. Og de tjenestene funker ikke. Noen storbrukere av Facebook og Twitter velger å logge av for godt. Det som noen oppdager da, er at du bruker veldig mye tid på det her. Og så lurer du på hvorfor du egentlig gjør det. Det er omtrent som å spise nøtter på julaften. Hver nøtt er god, men så etterpå så lurer du på hvorfor har du egentlig på med det å spise disse nøttene. Det er ikke så spennende. Og så noen velger å logge av. Innvendingen kan ofte være at vennekretsen blir for stor. Når det er for mange som følger deg på Facebook, så blir det kanskje ikke så interessant. Og da må du tenke på at ja, men nå er jo bestemor her, og tanten min, sant? Og den er inne og ser på det her, arbeidsgiveren min. Kanskje jeg må moderere meg litt. Så du kan irritere deg og foreldrene følger med, eller arbeidsgiver. Og kanskje at noe av oppmerksomheten er nyhetens interesse. Men jeg tror ikke helt det her. Jeg tror at Facebook og den typen tjenester har kommet forbi. Og det er mange som virkelig bruker det, følger med og bruker mye tid på det og har glede av det. Jeg er ikke den gjengen. Jeg synes det er veldig greit å bruke data, men jeg helst lyst til å fakturere noen etterpå. Sende en regning. Det kan ikke du gjøre nå på Facebook. Det er imponerende. Altså, du tilbyr folk over hele verden knytte seg sammen i gratisnett, tatt imot med åpne armer av milliarder, klart demokratisering av teknologien. Følelsen blir overvåket kan begrense, men jeg tror egentlig ikke vanlige folk bryr seg så mye om det. Altså. Da kan vi ta en pause, så skal jeg si litt om den neste øvingen. Da vi kom til kapittel 43. Og da er klokken, ja, jeg bruker ikke, vi kan, det er ikke så mange sider på det her, altså jeg lurer på om vi bare skal, ja, vi kan ta øvingen først, så kan vi heller komme tilbake til den etterpå. Det var den, sant? Ok. Det du kan skal gjøre er å sjekke ut en nettside. Jeg foreslår posten. Grunnen til at jeg foreslår posten er at det er en ganske dårlig nettside. Så det er lett å finne ting å kritisere, og lett å finne ting man kan forbedre. Men, hvis dere heller vil ta NSB, eller Norwegian, eller SAS, eller noe annet, så for all det. Lag en beskrivelse av det du mener med målsetningen med nettsiden. Konsentrer deg om de viktigste oppgavene. I det virkelige liv bør målsetninger satt opp av ledelsen i posten, gjerne med oss som IT-ekspert. Men siden vi ikke har ledelsen tilgjengelig akkurat nå,
så kan du beskrive målsetningen ut fra dine erfaringer med posten, og ut fra hva du mener folk skal bruke posten til. Ok, hva er en målsetning for nettsiden til posten? Nå har jo posten heldigvis skilt ut Bring fra posten, og Bring er den kommersielle delen. Så posten er den som stort sett retter seg til privatpersoner. Og så må vi tenke om, hva vil privatpersoner bruke nettsiden til posten? Og mitt første svar der, som postbruker, vil være at de vil vite hva det koster å sende forskjellige ting. Og selv om få sender brev, så er det alltid noen som sender brev, så vi vil vite hva koster det å sende et vanlig brev, hva koster det å sende 100 grams brev, hva koster det å sende et pakke. Så priser er en viktig ting. Andre ting kan være nærmeste postkontor, åpningstider for det postkontoret. Postbanken kan vi skille ut, for den blir for spesiell, men det finnes vel ikke lenger, den er vel integrert med DNB for lenge siden. Hva andre tjenester? Sende postpakker. Postnummer. Du skal sende en til en adresse i Stavanger, vil gjerne vite postnummeret. Så det er sånne ting som man må sette seg ned og tenke seg, hva er rimelig? Ok, så skal vi evaluere posten. Sant? Og hvis det var NSB vi valgte, så ville det selvfølgelig være at de skal selge togbilletter, vil jeg si. Du kan vite når togene går, hva det koster, hva slags type tjenester du får ombord på toget, og så videre. Vi skal nå teste. En god måte å teste på å lage små oppgaver. Hva koster det å sende et enkelt brev? Hva er billigste måte å sende pakke på 1 kilo, eller for eksempel opp med 5 kilo? Kan jeg sende sykkel med posten? Og skal vi registrere hvor lett det er å finne svar, og hvor lang tid det tar. Så ideen er som sagt ikke bare å finne frem til informasjonen, men tjenesten kan hjelpe deg å finne informasjonen fort. En nettside som gir deg svar med en gang er bedre enn en nettside der man bruker lang tid på å finne svaret. Og så kan du gjerne få andre til å gi oppgaver til andre, hvis du føler at du selv er, har vært litt for godt inne. Og så skal du forbedre siden. Men vi kan jo ta et liten test da. Ja. Posten. Finner vi dem i Google? Yes. I annonser. Når jeg trykker her så må posten betale for deg. Trykker jeg der det er gratis. Vi går på posten. Og la oss si at vi nå som mitt eksempel skal vite hva koster det å sende et vanlig brev? Og det som slår meg er at jeg finner ikke den informasjonen her. Ja. Det finnes en klikk, men jeg ville hatt det her jeg. Altså, posten har en design av websiden, ser dere det? Det store knapper, det fine bilder, det her laget han designer. Jeg skal gi dere et annet eksempel på en god webside. Nå går flytoget. Jeg får svar uten å klikke flere ganger. Hvorfor gjør de det? Det er fordi at de regner med, og enten har de undersøkt, eller så regner de med, at de fleste folk er interessert i å vite, nå går neste tog. Det eneste er at denne informasjonen ville ikke jeg hatt på brukt første siden til. Hvorfor det? Fordi at når du kommer til Oslo Lufthavn og skal ta flytog, så går du ned og tar første flytog. Du går ikke bort og ser når det går. For det går så ofte at du regner med at du bare går ned og venter. Men den informasjonen er viktig. Ok, posten får ikke vi vite det. Så vi må lete ned her.
Adresseendring? Nei. Finn pris, sendemåte og leveringstid? Yes. Vi skal sende til Norge. 0-20 gram. Altså, å klage og sende noe som er... Ja, ja. Kroner. Vi måtte ha tre klikk for å vite at det koster 10 kroner. Selvfølgelig så burde de hatt en pristabell her på første siden. Der burde de hatt en pristabell. Men vi har et lite problem. Før så var portoen helt avhengig av vekt. Og nå er den også avhengig av tykkelse. Det er godt gjort å finne noe på 20 gram som tykker en 2 cm. Det må nesten være isopor, som du klarer å sende da, som er tjukkere enn 2 cm. Jeg hadde vært posten sier blaffen i isopor. Men der har vi et problem. Hvis posten har et komplekst portosystem, så er det veldig vanskelig å lage en enkel nettside. I gamle dager, så billigselskapene, altså Ryan og Norwegian, de hadde enkle billetter. Samme pris for tur og tur, det var sum av 2 enkeltbilletter. Ingen ektefellerabatt, ingen barnerabatt. Jo, barn under hvis alle fikk rabatt, men det var helt uavhengig hvem som reiste sammen med hvem. Da var det lett å kjøpe billett på Norwegian. På SAS derimot, så har du tur og turrabatt og ektefellerabatt. Hvis en betalte full pris, hvis ektefeller halv pris, så var det komplisert å bestille. Du klarte egentlig ikke å få den ektefellerabatten på nett, for da koblet du sammen 2 billetter, og det klarte ikke SAS å ordne. Så SAS sine websider ble tungvinte, og Norwegian sine ble enkle. Hva som feil hadde SAS gjort? Jo, de hadde en kompleks pris- og rabattstruktur. De hadde ikke forstått at det var greit nok å ha masse komplekse priser så lenge du kjøpte billetten i reisebyrå. For da satt en profesjonell person der og håndterte det her. Men når du flytter det hjem til kunden, så må du forenkle det her. Posten har problemer med det selges færre og færre brev, og jeg mener en av grunnene er at de har en forferdelig kompleks prisstruktur. Og så endrer de den hele tiden. De innfører smartkonvolutter og smartpakker. Og hva var ideen med det? Jo, ideen med det var at samme hva du sendte, så var det én pris. Her har du en eske, fyller med hva du vil, sender den av gårde. Og det varte et år, så kuttet de ut det. Hvorfor det? For de ikke er smarte nok. Det fungerer i alle andre land. Men jeg tror kanskje en grunn til at det ikke fungerer i Norge er at portet er så fryktelig dyrt her. At hvis det er billigere å sende den isoporen din i en som brevpost, så sender du den som brevpost, og så bruker du smartesken bare når du skal sende murstein. For jeg tror postens tanke er at hvis noen fyller smarteskene med lette ting og noen med tunge ting, så jevner det seg ut, og da får vi det vi skal ha. Men det som skjedde i Norge var nok at for det portet er så dyrt, så fylte man disse smarteskene bare med tunge ting. Men likevel, ideen var jo å ha en enkel løsning for at tjenesten skal bli mye brukt. Det har ikke posten forstått. Jeg tenker på at vi i turbokforlaget vår sender ganske mye bøker, og den dagen vi får et alternativ, så bruker vi det. Nesten koster hva det koster vil, for vi er så misfornøyde med posten, som stadig endrer opplegget sitt. Så det er nok viktig, skal du ha en god nettside, så må du ha en god struktur bakom. Og altså, hvis posten skal gjøre mye på nett, så bør de kanskje forenkle det. Ta et annet eksempel. La oss si at vi skal sende en pakke med posten vi. Og la oss si at jeg har pakket inn den pakken her nå, og den veier 2 kilo, og så er den 40 cm den veien, og så er den 60 cm den veien. Hva koster det å sende en sånn pakke, lurer jeg på. Sånn? Så vi har en pakke her. Vi har pakket inn i en boks, og den er 40 ganger 60 ganger 20 cm og veier 2,5 kilo. Yes, nå skal vi finne ut hva det koster å sende den. Og da går vi her. Vi skal sende i Norge. Hvor mye veier det? Inntil 10 kilo. Skal vi se. 150 kroner
spesialgods er pakket med lengde over 120 cm, bredd over 60 og eller høyde over 60. Nei, den her er ikke spesialgods. Så vi regner med at vi kan sende det for 150 kroner. Spørsmålet, er det billigste? Det vet vi ingenting om. Skal se, hvor var det du valgte andre pakketyper? Jeg valgte 1-2 kilo, for eksempel. Ja, for der er det alternativ, kanskje. Der fikk jeg alternativ, ja. Men den er svært 2,5 kilo, kunne vi... 150 kroner er ganske dyrt, da. Så vi vet ikke. Altså, det jeg vil frem til her da, med det dere skal gjøre, så skal jeg evaluere det her. Vet du hva det er? Det er... Vi ser. Vi skal gå på... Bare for å få noe å arbeide med. Ok. For a parcel, skal vi se her. Se her. Det var jo smart. Lengde 60, bredde 40, høyde 20, vekt 2, eller kanskje sånn kommer her, 5. Fine. Ja, fra til, sant? Vi ser fra... Må vi ha postkode? Nei, vi må ha en postkode her. Det var jo litt dårlig da. Men det vi ville frem til her, det var at de er kundeorientert. Hvorfor det? Jo, fordi at når jeg startet denne her prosessen min med postkontoret, så startet jeg med en pakke som jeg nå pakket inn. Og hva er det jeg finner på websiden til posten? Jo, Norgespakke, A-post, B-post, servicepakke. Masse forskjellige pakkeløsninger. Men det er ikke det jeg er interessert i. Posten snakker det jeg kaller postspråk. De møter deg med ordet Norgespakke. Men det jeg er interessert i, det er å vite hva koster det å sende den pakken. Jeg er ikke interessert i alle typer pakker posten har. Det de tilbyr her da, det eneste at jeg har ikke postkoder for Canada, men de burde en liten svakhet her, de burde selvfølgelig få lov å skrive by i stedet for postkoder. Men det er klart det er mange postkoder inne i by da, så jeg ser poenget med at de må ha postkoder. Men de, la brukeren beskrive pakken sin, og så får du alternativer for å sende den pakken. Og det gjør det tyske postkontoret. Det er lurt. Det der er kundeorientert. Det posten gjør i Norge er ikke kundeorientert. Er det greit hva dere skal gjøre? Til slutt skal dere foreslå forbedringer helt til slutt. Så kunsten er å være kritisk. Men ikke dumkritisk. Altså posten har gjort sine vurderinger, men jeg mener som sagt at det er ganske dårlige vurderinger. Postens nettside er en av de dårligste nettsider vi har. Litt sånn som NSB. SAS var dårlig lenge, er bedre enn nå. Norwegian er bedre enn SAS igjen. Kunsten er, du skal gjøre ting kjapt, greit, og så skal vi ta med ideen fra Amazon. Et hvert tastetrykk har en kostnad. Amazon regner ut, det koster mange millioner dollar å ha et ekstra tastetrykk i en prosess. Da skal kunden bruke tid på det,
kunden skal trykke feil hvis han gjør det, og Amazon må håndtere alle de feilene på sine servere som kundene gjør, og håndtere alle de tastetrykkene. Så jeg tror det var noen som sa det kostet $1 million per tastetrykk. Så tastetrykk skal vi ha vekk. Unødvendige tastetrykk. Derfor er det Flytoget forteller deg når flyet går på første siden. Derfor burde Posten fortelle deg porto på første siden. Men det er jo så mange ulike portotyper at det blir vanskelig å slenge feil på bølgen. Ja, helt enig. Og det du gjør da, eller som jeg mener da, men det er igjen min vurdering, som jeg mener man gjør, det gjør akkurat sånn som Flytoget gjør. Man har porto her, og så skriver man mer her nede. Så har man porto for 20 grams brev, 100 grams brev, 350 grams brev, og kan man få plass til kilo og noe sånt. Og står det mer, da får du mer opplysninger. Så kunne du kanskje skille mellom brev, mer pakker. Og kanskje, hvis vi var virkelig smart, så hadde vi med denne pakkekalkulatoren. Et eller annet sted. Men poenget er, det her er veldig smart. De som er ute etter å vite hva det koster å sende vanlige brev, de får svaret her. Men samtidig er det her en inngangsport til å vite om porto. Der forstår de at de er på rett vei, og trykker de mer her. Ja? Skal kunden over første side? Ja, stort sett den. Altså, du kan jo fortelle hva du finner på andre siden, men nei, jeg vil si første siden, og det er nok at du skriver at du har pakkekalkulator mer om brev og sånne ting. Det sier ikke alle detaljene. Men litt problemet her, som sagt, altså det er vi kritiserer for, ja, også forresten Hurtigruten, men det har vi sett på før. Hovedfeil med denne siden er at den er designer. Og nå sier jeg det litt som ingeniør, litt sånn spydig, men de bruker veldig mye plass og har lagt veldig fine sider. De fine, det kritiserer ikke jeg. Problemet er at de utnytter plassen dårlig. Da må du lete og klikke det frem. Sant. Hvis de hadde hatt litt mer kompakte sider, så hadde du fått portotakstene her, ferdig med de. Så hadde du fått en meny her, der du kan ha sporing, adresseendring, finn ditt nærmeste postkontor, og kunne alt her. Her må du lete nedover, du må spole på siden. Og så viser undersøkelser som han Nilsen, Jakob Nilsen har gjort. Det er bare en av tre brukere som helt tatt scroller nedover på en side. Så veldig mange brukere sier, åja, skal vi se, vi kan søke på Peisovn, vi kan sende, vi kan ikke gjøre noe mer. Og så begynner de å lete oppi på de her. For de forstår ikke at de kan scrolle. Og et problem med å lage sider som må scrolles, det er at du vet ikke hvor de kapper av. Og denne her ser ut som den er komplett, sant? Det er klart, hvis du hadde scrollet, hadde jeg hatt litt større skjerm, så hadde det kommet sånn. Og da vil du si at, oi, det er mer nedover her, men det er ikke sikkert at du får det. Ja, og for all det vi skal heller ta annet spil, altså det er jo selvfølgelig en fordel å evaluere en side som er dårlig. Vi kan jo se på NSB. Det er lenge siden jeg har vært inne her nå. Jeg vil ikke bruke så mye plass på det da. Ok, jeg skal reise fra Molde til Oslo. Hva skjedde? Ukjent stasjonsnummer i felt jeg skal reise fra. Første feil. NSB er ikke interessert å selge togbilletter. Det er min konklusjon. La oss si at jeg går inn på et reisebyrå i Molde. Det er fortsatt noen igjen. Så jeg har tenkt å ta toget fra Molde til Oslo. Hva sier hun? Det går ikke tog fra Molde til Oslo. Sier hun det? Nei. Hun sier, ja, da må du ta buss fra Molde til Åndalsnes og tog derfra. Bussen korresponderer med toget. Det er det som er svaret. Og det får ikke vi svar her. Vi får ukjent stasjonsnavn i felt. Forutsetter at man har
Ja, så jeg vil jo si at sånn som jeg ville tenkt, du må få lov å skrive Molde her, du må få lov å skrive Ålesund. Selvfølgelig kan du ta tog fra Ålesund, men du tar altså buss til Åndalsnes og tog derfra. Altså, hvis du er ute etter å selge togbilletter, så sier ikke du nei til folk. Denne her sier nei, går ikke tog fra Molde. Sånn? Går ikke tog fra Ålesund. Nei. Du viser nærmeste stasjon. Jeg innrømmer det at hvis du skriver Kirkenes, så kan de si at det går ikke tog fra Kirkenes. Men skal du si ukjent stasjonsnavn, er topiene, vil jeg sagt. Dessverre, nærmeste tog fra Kirkenes er Bodø, eller Fauske, eller et eller annet sånt. 200 mil unna. Men du har i hvert fall svart, sant? Det er det de reisebyråer vil si. De sier ikke bare nei, sant? For de ønsker å selge deg en billett. Sant? For eksempel, Nesttun. Nei, Nesttun, det ligger 10 kilometer fra Bergen sentrum. Før gikk det tog fra Nesttun, nå har vi gått tog gjennom tunnelen til Arna. Her skulle det stått, yes, det skulle stått, Nesttun toget, nærmeste stasjon er Bergen sentrum, og så ville de gitt deg rutetider fra Bergen. Så her skulle det stått, så er nærmeste stasjon Bergen, rutetider fra Bergen. På Molde skulle det stått, korresponderende buss, buss sånn og sånn. Ok, det var første feil. La oss reise for Åndalsnes da. Feil nummer to. Utreise klokken 15. Ja, ja, det er litt sent. Ja, vi får få i morgen. Men det gikk et tog 15.31 i dag sannsynligvis. Hvorfor fikk jeg ikke vite det? Her ville jeg skrive, vet du, der ja, 17.05. Ja, her tror jeg ville markert, denne synes jeg er litt feil da. Da ville jeg heller sagt at mulighet for forsinkelser, men her skifter de i dag, det er litt drøyt, uten å fortelle det altså. Men det er det toget der som er det nærmeste toget da. Åndalsnes, Dombås, Dombås, greit. Ja? Det er jo ikke laveste pris da hvis du reiser honnør for eksempel. Nei, det er boksen og dine. Det er bare vel, hvis jeg går videre, kanskje du velger noen sånn student og honnør. Retur må være etter utreise. Jeg har ikke, jeg valgt Åndalsnes. Jeg må velge retur også i Oslo S og Åndalsnes. Ja. Jeg er jo helt enig at, ikke vi er enige om at retur må være etter utreise? Altså, det er vanskelig å returnere før du har kommet frem. Men hvem var det som foreslo den returen da? Det var ikke jeg. Det var NSB. Så default er en ulovlig konstellasjon. Det er utreise 17.05, ankomst Oslo 23.04, og så er det retur fra Oslo S 16.02. Det som er problemet med NSB, og for eksempel også Hurtigruten, som er et privat selskap, men NSB er jo statlig. Men problemet begge to er at hvis de ikke får solgt en billett, så får ikke de tjent så mye penger. Men så kommer staten og detter inn med det som de tapet de har. Så når du vet at staten dekker tapet hele tiden, så er det på en måte en ulempe å ha passasjerer, for de skitner jo til togen og sånne ting, så det er egentlig best å ikke ha passasjerer. Det er åpenbart ikke en målsetning for de har gode websider. Men her har vi funnet da i løpet av veldig kort sjekk masse feil. Og flyselskapene takler det her bedre. De foreslår ikke et fly tilbake igjen før du har landet på det første flyet. Altså det er veldig tungt å flybytte opp i luften.
Så de foreslår da at fly som er kommet ned, i hvert fall etterpå. Men selvfølgelig, du vet ikke om det skal være en dag eller to dager, men jeg vil si returen bør være første mulige tog, sant? Som du kan returnere med, men ikke ett som du ikke kan returnere med. Og det er selvfølgelig i sånn tilfelle så er egentlig vanskelig å foreslå retur, så et alternativ er jo ikke å foreslå retur i det hele tatt. Og du vil i hvert fall ikke reise tilbake den mandagen, og her, jeg tror vi har fjernet den, og så at det her var åpent. Var det på dato for returen, sa jeg det? Ja, jeg skulle kanskje valgt, jeg kan velge en 22. 0300 som en default tid. Nei. Ja, jeg forstår hva de mener. Altså, hvis jeg sier 0300 så får de med alle tog som går en dag. Men sannsynligheten for jeg har lyst til å ta et tog som går 3 om natten er lite sannsynlig. Altså. Så jeg vil ikke ha det som default da. Da vil jeg heller vise alle tog. Og det er en ting. Tid på å ta den her når vi først er inne på tid hvis han husker ikke det, nei tid, hvis det går få tog da vil jeg skrive alle her for du trenger ikke begrense på tider, du kan vise alle tog men det må være etter tidspunktet nå. Jeg ser hva han viser nå da. Her kunne du velge sikkert honnør og sånne ting. 17.05 og så retur onsdag med fly som går 08.02. Det er greit. Men jeg tror kanskje at jeg ikke ville foreslått på retur. Ja, nå skal vi se, han har foreslått den. Ja, han har foreslått den billig. Jeg vil ikke ha noen forslag her, for du vet ikke når fyren skal returnere, så sannsynligvis vil du holdt alt åpent. Skal vi se. Det her var, hva betyr overskriften? Her må opp. Ja, her flere feil. Hva betyr den tiden der? Hva betyr den tiden der? Er det noen overskriften hos det her? Skal vi tro at det er avgang som det er ankomst til? Jeg ville ikke laget noe sånn her uten overskrift på de. Ok. Her har vi en 14:31. Du kjører 22:56 fra Oslo. Og så kommer du til Åndalsnes 13:27, åpenbart neste dag. Ja, ja. Skal vi ta med den der? De er nødt, kanskje nødt til å ta med, men det er satt en stjerne på at det var neste dag da. Fordi at det er likevel det tidligste måten du kan komme til Åndalsnes på. Så hvis du må være på Åndalsnes klokken 13:27, så kommer det toget litt for sent frem. Men da må du altså bruke 14:31. På flyselskapene får du vite, hvis du velger denne her, skal vi se, da fikk du vite det, ja. 22:56, 3:54, altså litt lenge å vente, altså. Jeg tror ikke vi ville tatt med den, men det er greit nok, du kan velge den fritt. Ikke akkurat... Ja, nei, men ellers ser det greit ut, men de mangler overskrifter her, og de foreslår, de tar ikke stasjoner utenom sine egne stasjoner, så jeg vil si kanskje det her er nok en webside som står til. De får ikke stryk, for de feiler ikke, men de feiler på vesentlige ting. Men det verste med NSB er forretningsideen, og så er det en del andre små ting. Og vi har jo ikke akkurat gjort noen grundig evaluering heller. Sånn. Vi har gjort en forferdelig enkel evaluering. Men jeg bare tenker på at det er en god del folk som har lyst til å ta tog, som ikke er kjent, og som har lyst til å reise til Molde med toget. Og det går jo tog fra Molde, altså
Ok, du kan si det er buss det første stykket, men det er konspoderende buss. Og det er jo så mye sånn buss for tog på NSB også, at det er mer sannsynlig at du havner på en buss enn på en tog, uansett hvilken strekning du reiser på. Så jeg mener at det er jo ikke sånn buss, ikke sånn sak, men altså, de har ikke tenkt å inkludere den. Så de selger ikke billetter. De tenker akkurat som posten, så tenker NSB. Vårt ansvarsområde er fra stasjon til stasjon. Men som sagt, hvis de skal selge billetter, så tar de med dem i Molde. Og du kan gjerne si det at du kan kjøpe billett her, det vil jeg sagt, inkludert bussen, eller så kan de i verste fall si at dette er prisen eller togbilletten, du må kjøpe bussbillett i tillegg. Men hvorfor ikke selge hele pakken? Og det er masse sånne tilfeller der utlendinger, folk som ikke er kjent, kan finne på å taste inn. Greit, da gir vi oss i dag, da vi holdt på med overtid, og så fortsetter vi i morgen på kapittel 42. Det skal vi få sette på. Blir det undervisning den 29. onsdagen? Ja. Det er bare, altså det blir på 151, så blir det undervisning mandag og onsdag, men ikke tirsdag. Nei. Og for 110 så blir det forelesning mandag og tirsdag utgår, men så håper jeg å få en forelesning på torsdag, men jeg må få tak i rom til den forelesningen på torsdag. Jeg tror det er rommet her ledig, men ikke helt sikker. Så vi skal sjekke det. Så følg med på nett, så kommer det der.